Eivindor, Leon Jorten, gratulerer så mye med dagen. 29 år, stor, fin gutt, vakker, langt hår, hatt, skjegg. Har du det skjegg nå forresten? Aner ikke. Jeg har bare lyst til å si, Viktor, det at det er utrolig artig å få lov å jobbe sammen med deg, både når du er leder av supporterklubben. Du setter jo faktisk i styret, Mjørner, også. Fantastisk. Synes du er mer talefør egentlig når du er på tribunene enn du er i styremøter, men det kan jo være taktisk årsak, hvem vet. Viktor, du har vel også laget tidenes debattinnlegg i forhold til å stramme opp supporterkulturen, ikke bare i Narvik, men også i Norge. Ikke bare i Narvik og i Norge, men også internasjonalt. Jeg vet, med mine bekjente i Madrid, altså José, i Barcelona, Pep, sant, de gutter som jeg ikke har interessert for deg foreløpig, at de snakker om det innlegget ditt i forhold til å styrke supporterkulturen, også i de klubbene. De har jo tross alt bare noen millioner tilhengere av verden rundt. Vi er på vei i samme retning med Mjølven og Malmberget. Tar litt tid, men vi bygger stein på stein. Jeg vil gratulere deg så mye med dagen og ser frem til å jobbe i 2012 mot et fantastisk fotballår i Mjølner regi, hvor vi selvfølgelig skal revolusjonere fotball-Norge, og skal vi stride mot, nei, jobbe mot, heter det. Absolutt verdensherredømme. Jeg vet at OFK har det der, men la dem stelle for oss i Narvik, så vi kjører på. Lykke til, ha en fin dag.